kjære gård. Eller, jeg vet jo litt kjære gård. Jeg vet at du i hvert fall litt interessert i rus. Eller kanskje veldig interessert. Eller så hadde ikke du klikket deg inn på denne linken med ekstra materiale. Og grunnen til at vi har lagd denne linken er fordi at det var jo ikke all viktig info vi fikk plass til i serien. Så sjekk ut det her, for det er noen ting jeg vil du skal vite. Cannabis er det mest brukte ulovlige rusmiddelet i Norge. De vanligste formene er hasj og marihuana. Hasj er cannabisplantens kvae som presses sammen med planterusk. Marihuana, også kalt weed, er blader og annen fra hundplanten som tørkes og males opp. De viktigste virkestoffene i cannabis er THC og CBD. THC er det som hovedsakelig gir rus. Det kobler seg til reseptorer i hjernen og endrer måten den fungerer på. CBD derimot er avslappende og prøver å dempe de negative virkningene som THC kan gi, sånn som angst og paranoia. Cannabis kan røykes eller spises. Ved røyking starter rusen øyeblikkelig og varer i 3-4 timer. Ved spising tar det lengre tid før rusen starter, og den er ofte kraftigere og varer lenger. Hvordan rusen føles kommer an på personligheten din, hvor mye du har prøvd tidligere, og hvor stor dose du tar. Siden cannabis ikke er merket med styrke sånn som alkohol, så må du passe på hver gang. Jointen du tror er mild som en øl, kan vise seg å være sterk som sprit. På utsiden kan du bli rød i øynene, svimmel, få økt puls, en følelse av letthet i kroppen, og bli veldig, veldig sulten. På innsiden kan THC-en få deg til å tenke veldig mye, gi deg sterkere sanseinntrykk, lattermildhet, og gjøre deg veldig pratsom eller veldig stille, avhengig av personligheten din. Cannabis med mye THC kan gi bad trip, med panikkangst, paranoia, hjertebank og hallusinasjoner. Hos noen kan cannabis til og med utløse psykose, med vrangforestillinger og personlighetsforandringer. Og du kan ikke vite på forhånd om du er disponert for psykose. Jevnlig bruk kan gi lavt energinivå, problemer med søvn, konsentrasjon og hukommelse. Hvis du er under 25 år, er du mer utsatt for langvarige skadevirkninger, fordi hjernen din ikke er ferdig utviklet ennå. Men det skal veldig mye til for at det utgjør en alvorlig fare, som for eksempel død. Hver fjerde voksen i Norge har prøvd cannabis. Det er nok på grunn av den behagelige milde rusen, og at det er mindre farlig enn mange andre ulovlige rusmidler. Men styrke på cannabis varierer veldig, og derfor er rusen uforutsigbar. Så pass på deg selv og andre, for ingen joint er verdt psykose. Alkohol er det mest brukte rusmiddelet, både i Norge og i verden. Jo mer du drikker, jo høyere promille får du. Promille betyr antall gram alkohol per 1000 gram med blod i kroppen din. Drikker du passe mye alkohol, kan det ha en oppkvikkende effekt og gi deg godt humør. Men etter hvert som promillen stiger, kan balansen bli dårligere. Du kan begynne å snøvle og få dårlig kontroll over kroppen. Impulskontrollen blir lavere, samtidig som risikoviljen blir større. Ikke alltid en god kombinasjon. Dagen derpå kan du bli fyllesjuk og ha fylleangst. Med 1,5 promille og mer får mange problemer med hukommelsen. Dette kalles blackout. Og får man enda høyere promille, kan det være livsfarlig. Så selv om alkohol er lovlig, og til og med foreldre og lærere drikker, så er det langt fra ufarlig. GHB er et ulovlig rusmiddel som gjerne er flytende. Rusen fra GHB gjør deg avslappet og kritikkløs. Den gir deg dårligere kontroll over kroppen og en følelse av lykke. Altså ganske likt som alkohol. Bare at GHB virker raskere, er kraftigere og mye farligere. GHB kan være lukt- og smaksfritt. Og derfor er det lett å lure det opp i alkohol, og det er vanskelig å oppdage om det er GHB i en drink du får av noen du ikke kjenner. Dette er grunnen til at GHB ofte brukes som date rape drug. Akutte bivirkninger du kan få er blant annet kvalme, brekninger, rykninger og svimmelhet. Du kan også bli veldig trøtt og få skikkelig problemer med å kontrollere armer og bein. Hvis du tar for mye GHB, kan det føre til bevisstløshet, pustestans og død. Så pass godt på hverandre. Når noen virker veldig fulle, har de kanskje drukket noe rart fra en flaske som ikke var deres egen. LSD, eller syre, er et ulovlig rusmiddel som i sin rene form er flytende.
Men den vanligste måten å innta LSD på å spise papirlapper som dryppet med det. Rusen påvirker hvordan du oppfatter omgivelsene. Sanseinntrykk og stemninger blir kraftigere og mer intense. I motsetning til noen av de andre rusmidlene jeg forteller om her, skal du få i deg ekstremt høye doser med LSD før det dødelig. Men bivirkninger kan være frykt, panikk, angst, desorientering og forvirring. Og noen ender opp med varige synsforstyrrelser. Om noen du kjenner har fått i seg LSD, kan det være at de redde og oppfatter virkeligheten på en annen måte enn deg. Og da betyr det mye at du kan være en god venn og få dem til å føle seg trygge. Kokain et ulovlig sentralstimulerende stoff. Det vil si at det stimulerer sentralnervesystemet, altså først og fremst hjernen. Kokain lages fra bladene til den søramerikanske kokabusken, og det vanligste å sniffe stoffet i pulverform. Vanlige reaksjoner på kokain økt våkenhet, økt selvfølelse og en følelse av rus. Men det kan også blant annet føre til aggresjon, angst og paranoia. Disse effektene forsvinner vanligvis når stoffet går ut av kroppen, men for noen varer plagene i lengre tid. Kokain sterkt avhengighetsskapende, og kan få deg til å føle deg som en verdensmester i opp til en time. Problemet at du for en periode endrer signalsystemene i hjernen, og mange blir neffor etterpå. En time som verdensmester på lørdag virkelig verdt den blåmandagen som ofte kommer? Fentanyl et syntetisk fremstilt legemiddel som oppstod i 1960. Det et såkalt opioid, sånn som morfin og heroin. Leger bruker fentanyl til smertebehandling hos pasienter med skikkelig sterke smerter. Fentanyl 75-100 ganger sterkere enn morfin, og både effekten og bivirkningene dukker opp mye fortere enn hos morfin. Noen kjøper fentanyl ulovlig for å ruse seg, mens andre får det i seg mot sin vilje. Blant annet kan rusmidler som kokain inneholde spor av fentanyl. Stort sett har fentanyl de samme bivirkningene som morfin og heroin, men fordi det så sterkt, det dødelig allerede i bitte, bitte små doser. Kort sagt, fentanyl livsfarlig. Her i Norge elsker vi MDMA, som en type ecstasy. De siste årene har det blitt veldig populært å ta det som kalles kjærlighetsdope. Men hva det egentlig? MDMA et ulovlig rusmiddel som påvirker signalstoffene i hjernen. Rusen oppleves forskjellig fra person til person, og hva slags virkning du får kommer an på dosen du tar, miljø, personlighet og dagsform. Til og med forventningene dine kan ha betydning. Når MDMA treffer nervesystemet, frigjøres masse serotonin. Stoff i hjernen som blant annet regulerer søvn, humør, appetitt og følelser. Hjernen pleier å være veldig nøye med doseringen av dette stoffet, men MDMA roter det til og skaper en overflod av serotonin, som gir en følelse som minner om forelskelse. Du får også mer av hormonet oksytocin, som gjør at man lettere knytter seg til andre. I tillegg kan stoffet dopamin få deg til å fokusere på en spesifikk oppgave. Ofte kan man ende opp med å danse på gjentagende måte i mange timer. Når du høy på MDMA, får du store pupiller, og det også vanlig med kjevesperre og spenning i muskulaturen. Etter hvert kan det bli vanskelig for kroppen din å regulere temperaturen. Danser du i timesvis, kan det bli veldig varm, uten å merke det. I ekstreme tilfeller kan det føre til overoppheting, organsvikt og død. Etter 4-8 timer dabber effekten av. MDMA forsvinner fra kroppen din, og hjernen utslitt. Noen opplever at den store gleden ved bruk etterfølges av en eller flere dager med en følelse av tomhet og mild depresjon. MDMA har stor innvirkning på nervesystemet, men det ikke så godt å si hvor skadelig det Til det trengs det mer forskning. Men det relativt sikkert at du kan få nedsatt evne til tenking ved langvarig og stor bruk. En annen fare at det mye falsk MDMA i omløp. Mange av de som lager det ikke så flinke kjemikere og bare ute etter å tjene raske penger. Det har skjedd dødsfall ved bruk av falsk MDMA. Men også av ren MDMA har folk dødd på grunn av overoppheting. Om du møter noen som tilbyr deg noe, så det egentlig ikke mulig å være helt sikker på hva du får, og da det kanskje en høy pris å betale for litt kjærlighet. Ok, nå som du blitt enda litt klokere, når du kanskje vet litt mer om hva du må være forsiktig med, og hva du bør holde deg langt unna, så det fortsatt en liten ting jeg har lyst til å dele med deg, og det rett og slett ta vare på deg selv, og ta vare på vennene dine. Ta vare. Vi ses.